Dagsnytt klokken 12. Ja, velkommen til Vær og Kaffe-bloggen. Jeg vet det blir kaffe-blogg i dag, for du vet når du scroller på telefonen og så ser du de siste nyhetene, så ser du det at Sylvi Listhaug har utgitt nye bok. Det er så jeg tror ikke den har kommet ut enda, men Støre og Arbeiderpartiet, de har nok klart å uttale seg allerede. Det jeg lurer på. Altså, vi vet jo at det vanlige er at en terrorist er en muslim. Det er noen få eksempler i verdenshistorien på det motsatte. Timothy McVeigh, Bader Meinhof. Det er så lenge siden Bader Meinhof. I moderne tid er det vel faktisk bare Breivik. Men Breivik er et unntak. Så når Sylvi Listhaug snakker om terror og om terrorister, så er det jo helt sykt at det er noen som klarer å koble det til Breivik og til 22. juli. For det var et unntak. Over til Strømmen. God morgen, her er vi fra Strømmen. Ja, solen har ikke kommet opp enda den. Vi kommer opp om 20 minutter, cirka. I dag blir det 10-11 plussgrader. Natttemperaturen er sunket ned til 2 plussgrader. Og det begynner å bli kaldere, ja. Som jeg sa i går, så blir det nok snø til helga, tenker jeg. Vinden derimot, den kommer til å ligge på 9-10 meter i sekund. Dessverre. Så sånn er det. Solen kommer til å gå og leke seg i dag, cirka, ja. Hvert på 6 i kveld. Det kommer til å bli halvskyt ved, så jeg regner med at det kommer til å være sol mesteparten av dagen. Ha en riktig god dag, alle sammen. Fikk 3 tonn med grus. Eller, jeg fikk 5 tonn, men dette er den største haugen. Den andre haugen ligger på andre siden. Hva hadde jeg klart å hospa? Og brukt litt bort her? Hæ? Ok, nå trenger jeg pause, altså. Ha det bra. Å, været, ja, været, ja. Det er deilig. Ja. Ja, riktig god morgen. Velkommen til kaffebloggen. Sitte her og høre på Politisk kvarter. Er det noen der ute i verden som kan forklare meg hva i all verden Sylvi Listhaug sin Facebook-post hadde med Utøya og Arbeiderpartiet å gjøre? Jo, han hadde med Arbeiderpartiet å gjøre. For han var jo en anklage mot Arbeiderpartiet. Men altså, koblingen til Utøya, er det noen som kan forklare meg den? Altså, terroren på Utøya er et særtilfelle. Vanligvis så er terroristene, de er islamister. Nå kan du jo bare huske hva de sa. Hillary, som var utenriksminister i USA, vi vil hjelpe Norge om å finne frem til de som, ikke sant, altså de tok det helt for gitt at det var en muslim. Breivik er et unntak. En skikkelig jævel. Hvis jeg hadde fått sjansen, så hadde jeg drept jævelen. Jeg tror jeg hadde fått heltestatus og påtaleunnlatelse. Jeg synes det er helt sykt at alt Listhaug skal gjøre skal kritiseres av Arbeiderpartiet for å være et forsvar av Breivik. Det er helt sykt, det er helt sykt, det er helt sykt, det er bare helt sykt. Ja, jeg hadde ikke tenkt å lage noen kaffeblogg i dag, men når jeg hører det der på Politisk kvarter, så blir det jo litt
provoserte, ikke sant? Det var noen andre greier også. Jo da, Hareide, ja. Altså, det der kuppet hans kommer til å lykkes. Han har jo flertall i svært mange regioner. Det er bare Rogaland som er fornuftige. De andre, de har tatt en sånn såkalt demokratisk tilnærming til det. Det vil si at de slikker han der han har råd og har reide konfirmanten opp over ryggen. Pisser han opp over ryggen, rett og slett. Altså, Haråda, konfirmanten, han truer demokratiet. Det er ikke mer å si enn akkurat det. Så får dere ha en god dag. Hva med Knut Arne Hareide, da? Altså, det er jo ofte sånn, altså, han blir ofte portrettert og parodiert, så som en litt sånn svak mann. Stemmer det? Nei, ikke sant? Det er jo det som er feilen folk gjør. Tolker han som en svak mann. Eirik, Knut Arne Hareide er en sterk kvinne. Det er jo hele poenget. Okay, på hvilken måte da? Det er bare å høre på han det, altså sånn, nei, Eirik, jeg vil ikke svare på det, og det må du bare godta. Jeg vil ikke svare på spørsmålet. Det er sterk kvinne, det er ikke noe svak mann over det, det er sterk kvinne. Du, det høres nesten litt ut som Liv Signe Navarsete. Nei, ikke sant? Det er en vanlig feil folk gjør, Liv Signe Navarsete, der hun er mer som en 14-årig gammel prepubertal gutt, ikke sant? Du vet ikke hva du snakker om. Jeg har fått kviser og hjelp. Ja, det snakket de foreldrene sine, ikke sant? Ja. Nå lukker jeg meg inne på rommet mitt. Det der har du lysing. Jeg, i likhet med mange andre, trodde at det var sånn at hvis jeg for eksempel stemte på en blå regjering, og de fikk flertall, så ble det faktisk en blå regjering. Mm. Men nå viser det seg altså at hvis for eksempel en eller annen sier sånn, nei, jeg vil ikke samarbeide med Erna likevel, nå skal jeg ikke samarbeide med Jonas i stedet for, og jeg vil faktisk ta inn Trygve her også. Ja, så er det helt lov, det. Altså, samme hva vi har stemt, liksom. Hvordan går det egentlig an? Jo, men vi stemmer jo på partiet, altså ikke på politikerne. Ja da, det skjønner jeg. Men det jeg ikke forstår, er hvordan altså, en gul hev med 4% oppslutning i løpet av en høstferie omtrent bare kan bestemme hele landets skjebne. Og plutselig så skal jo Trygve Slagsvold kom inn her, og så skal Trygve Slagsvold Vedum liksom inn her og styre. Altså, er ikke poenget med valg at vi faktisk velger noe? Altså, og i hvert fall at vi som velger, og som legger stemmeseddelen ned i boksen, at vi faktisk vet hva vi stemmer på. Du vet ikke hva du stemmer på. Nei. Landsvikparagrafen, er det noen som kjenner til den? Det her, stakkars naboene, de har fremdeles han Pinturas Alfredo som holder på i huset deres. Det så vist ikke så galt ut å begynne med, men når de begynner å rive, så avdekkes det stadig. Jeg håper at det ikke er noe usett, noe skjult hos oss etter den vannlekkasjen. Jeg mener Landsvik-paragrafen. Han er Knut Arel Hareide. Går det ikke an å tiltale han etter landsviksparagrafen? Jeg kan ikke forstå noe annet. Det må vel være mulig. Mot en som begår landsvik. Thank you.
Et monster. Vi kaller det bompengemonster. Bompenger. Nei takk. Bompenger. Nei takk. Får deg en ekstra utgift. Hvem det du har stemt på? Så lag et bompengemonster. Bompenger. Nei takk. Bompenger. Nei takk. Bussvei av dyreste kvalitet og luksussykkelvei fra Sandnes til Stavanger. Hvem det du har stemt på? Så skap et bompengemonster. Bompenger. Nei takk. Bompenger. Nei takk. En andres røver stjeler fra reisende på veien. Kommunen skal ut av service og tjenester til innbyggerne sine. Bompenger ei avgift som betaler av de som kjører bil. Her må de betale. Kommunen trenger de til å betale og betale og betale. Bompenger. Nei takk. Bompenger. Nei takk. Bompenger.
60 år. Unger i barnehage, skole, fritidsaktivitet. Hvem er det du har stemt på? Så lag et bompengemonster. Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Kära publik, hjärtligt välkomna. Vi ska kora skönhetsdrottningen mitt framför era ögon. Vilken härlig publik ni är! Flickorna! Får jag lov att presentera vinnaren? Om du skulle få bestämma i världen, vad menar du skulle vara... Jeg synes det er innmatt om krig og fred og religion og politikk og sånn. Og så synes jeg det er innmatt viktig at skjønnheten kommer innifra. Kaffebloggen i HD og uten lydsensur finner du på YouTube. If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine there's no heaven.